Velkommen til Strand videregående skole, velkommen til Tanzania dag, og velkommen til Ryfylke Puls! Vi her på Strand VGS, og her i dag skal det konkurreres, springes, presiseres. Ja, men jeg skal springe. Jeg skal springe til inntekt for Tanzania, og jeg skal springe fort. Jeg skal slå han der læreren som ligger gammel som meg, det kan jeg bare si meg. Ja. God sak går det også til. Men det er en annen pulje som er før deg, for du er i pulje 2. Ja, pulje 1 først. Vi må bare få det i gang. Og da er det rigging til dette Tanzania-prosjektet. Hans Marius, Erik, rektor, helt vanlig lærer. Hva er det egentlig vi er med på? Nå er dere med på løp og grav og tut og kjør for Tanzania. Og det er et sånn sponsorløp der vi elevene har skapt sponsorer for å delta på denne dagen. Og så samler vi de pengene inn til Tanzania-prosjektet vårt. Du skal springe selv? Jeg skal springe. Ja, og det skal jeg også. Ja, jeg har rykter om det. Vi er jamgamle. Du ser litt sprekere ut enn meg. Hva er målsetningen? Målsetningen må jo være å slå deg. For du har jo kropp som en litt sånn avdanket sprinter. Så jeg tenker at det bør jeg klare. Ja, Hans Marius er selv nevnt favoritt, som du hører. Men jeg tror publikumsfavoritten vil utvilsomt være Tor Øyvind i dette tilfellet. Det tror jeg. Mange liker å se meg tabe, det tror jeg nok. Det er vår. Folk har søkt på skolen. Hvordan ser det ut til høsten? Du, det ser veldig bra ut av høsten. Vi har en veldig god søknad. Flere søkere enn vi har elevplasser, og så skal vi utvide, og så om 2 år så skal vi ha plass til alle. Så, men det ser bra ut. 600 elever, det kan bli 700, det kan bli 800 til hvert. Mm-hmm. Kan det bli for stort på litte tau? Jeg skjønner poenget ditt, men da er jo kanskje sånne dager så dette er ekstra viktige. At vi kan skape det samholdet likevel. Selv om vi er mange, så gjør vi noe i lag som skole. Så det er å ha en koselig, kjekke dag sammen, samtidig som vi gjør noe for andre. Det er jo med å skape det felles limet, selv om vi blir flere og flere. Når jeg sier jul og store opplevelser på Strand videregående, hva tenker du da? Da tenker jeg korslaget. Ja. Det gjør jeg. Ja, for dette er rett før jul, siste skoledag før jul, så det er helt vilt det som skjer. Hva har dere funnet på, og hvor lenge har du holdt på? Vi har vel holdt på cirka 10 år med korslaget, og det har blitt, elevene snakker om det før de begynner her og gleder seg til det. Så det har blitt et arrangement som betyr mye for miljøet og det sosiale for elevene. Så det er helt, det er kult. Så sitter mødre og besteforeldre hjemme og ser på Facebook og er kry av de som synger, ja, som mer eller mindre synger og danser. Det er veldig kjekt. Og hans hoveddommer hvert år, hans intervjuer jeg akkurat nå nettopp, og vi var flåga på veggen det forrige korslaget, som var altså rett før jul i 2023. Skal du vinne? Ja! Vakreste eventyr. Tenk at du der hjemme får lov til å være med her i kveld og se på den fantastiske buketten med ansatte og elever. Vi lever på. Se hva den drømmer. Vi lever på. Er det noe liv nede i salen? Stranger to the dark. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Grunnen til med et korslag. Vi driver jo og har et veldedighetsprosjekt i Tanzania. Jeg ser et en skikkelig wow. Vi setter skuter i et tropisk orkan. Det vi ser etter også, en ting er solisterne, men å se at det gnistrer i øynene til hele gjengen og se på totalen. Og for et liv, for et herlig liv, du synger og slår.
Dette her har jeg gledt meg til. Dette er høydepunktet i løpet av året, altså. Og elevene leverer. Det var fantastisk. Det var herlig liv å høre på den siste. Fantastiske formidling. Rett og slett inne i auditoriet her sammen med to SDA og snart to SDB. Dere har vært med og skapt glede. Dere har vært med og vært kreative. Og dere har svettet, dere har kranglet. Og resultatet har blitt utrolig bra. Tusen, tusen takk. Loddsalgboda, og her som dere ser så er det veldig mange flotte premier fra da lokale bedrifter som vi har gått og funnet, og de hadde jo veldig lyst til å være med og bidra. Og så går alle de loddpengene da til Tanzania-prosjektet. Dette Tanzania-prosjektet som du nevner, det har jo dere fått litt ekstra innblikk i. Hva er det dere har vært med på? Vi har jo da vært i Tanzania og sett hva pengene våre går til, og vi har vært og besøkt skoler og truffet fadderungene og helsestasjonen som da skolen har vært med og sponset. Hva gjorde det med dere å være med der nede og se hvordan det er? Det var jo en veldig annerledes opplevelse fra cirka alt du kan se her, for at de har jo veldig lite penger, og det vi gjør her, det betyr jo veldig mye for livene deres. Men du går i 3. klasse, så dette har du vært med på før. Er det annerledes i år etter at du har vært i Tanzania? Ja, altså, jeg tenker jo mye mer på hva faktisk pengene går til, da, for jeg har jo sett mine egne øyne. Og så har jo jeg personlig mer ansvar i år da, på å liksom rigge til ting og ja, sånne ting. Så det er jo veldig kjekt. Jeg kunne veldig godt tenkt meg å jobbe i Statkraft i 50 år. Det er et veldig spennende prosjekt med en del utfordringer, og jeg ønsker å bli utfordret på arbeidsplassen. Og hvis du da i tillegg bidrar til det grønne skiftet, så er det ingenting som er bedre. Global oppvarming må bremses, og den grønne omstillingen med omlegging til fornybar energi må akselereres. Og som en del av den løsningen er Statkraft en viktig aktør. Her i distriktet kan vi tilby et godt liv både på og utenfor jobb. Julie, du har gått her på Strandveges tidligere. Har du vært med på dette før? Nei, jeg har faktisk aldri vært med, så dette blir første gang. Det har jo vært korona når jeg har gått på videregående, så det har ikke blitt så enkelt å få vært med da, eller ha arrangert dette her. Du var veldig gira når vi spurte om du ville være med i dag. Hva gjorde at du sa ja med en gang? Nei, det er jo et sykt kult opplegg og arrangement. Og så tenker jeg at hvis jeg kan være med og bidra og samle litt penger til de som trenger det, så stiller jeg på det. Hvordan har du gjort det med sponsor da? Jeg er faktisk sponset av ECIT, tidligere partnerregnskap, så det er veldig stas. De holder jo til her i Ryfylke, og de trenger folk. Så det er bare å søke. Du fikk jo sin egen det også. Ja! Men du, da sier vi lykke til, og så får du springe for livet eventuelt for Tanzania. Det skal jeg gjøre, vet du. Dere sørger for at de får i seg næring. Ja, her står vi hvert. Står vi ikke, Per Olav. Det er veldig bra. Ja. Er det noe liv? Ja, ikke enda, for alle sier de må springe først. Det er viktig. Hvordan går det? Jeg er veldig sliten. Hvor mange runder har du hatt? 2. Veldig bra. Hva er målet? Mer enn 1. Da har du nådd det da.
Nok det, ja. Hei, sånn her nå, men det er ikke meg. Ja, det er det. Ja. Ja. Det er kjempegod pølse. Har du sprunget? Nei. Hæ? Hvorfor ikke? Bare mat. Bare mat? Ja, ja, hva bidrag kan du ha her da, hvis ikke du springer? Nei, jeg går jo rundt og kjøper mat og drikke og sånn. Blir med på legene. Ja, dette går bra. Sånn helt passe. Hvor mange runder er målet? En. På ti. Jeg går på ti. Har dere fått mye vann på dere? Ja. Hun fikk en litt uheldig plass. Dere føler dere en... Vi er jo en målskiva. Vi føler oss litt utsatt. Ja. Lett å ta. Hvorfor sitter dere her? Nei, vi er bare i beredskap hvis noen skulle få skader. Rikker bein eller trenger litt plaster. Har dere hatt noen erfaring tidligere år med noen skader her, eller? Ja, det har vært tilfeller både med besvimelser og gnagsår og vrikket bein. Ja vel, dere er mer opptatt av å drive hekken med de som springer enn å være med. Ja, hvis du intervjuer, så spurte vi på deg også. Hallo, jeg heter Rolf Magne Haukali. Jeg bor på Forsand. Jeg har det siste året blitt vant med at det har vært litt overskrifter rundt meg om hva jeg mener om plassen jeg bor på og hva kommune jeg skal høre til. Jeg er veldig glad i bygden min, i sambygdene mine. Du blir mer kjent med meg i denne episoden av På ekte. Nei, det gikk ikke så fort akkurat, men det gikk. Hvor mange runder ble det til slutt? Det ble en god runde. Ja vel, voldsomt tempo på deg i løpet. Ja, jeg vet ikke akkurat det, men det er gøy å være med. Gøy å springe og motivere elevene og sånn. Det er veldig kjekt å se at lærere nå er hjemme på dette her, og det er jo litt av et opplegg. Det er jo knallbra greier. Ja, altså, det er jo en veldig kjekk dag for elevene, og vi synes jo at det er veldig samlende og sosialt, og ser at elevene også setter pris på dette. Ja, fikk dere mange runder? 12. Oi! Du da? 11. Knallbra jobba. Veldig bra. Du, det gikk bra. Jeg prøvde å henge på deg i starten, men du hadde litt for hissig tempo. Ja. Det fikk jeg kjenne på slutten. Så imponerende. Jeg klarte 12 runder, det var målet mitt. Ja, fornøyde. Det er bra. Ja. Altså, jeg gikk litt hørt ut, for han gikk så sykt hardt ut. Marius, skal du holde på med? Nei, jeg hadde nok litt overtenning, tror jeg, men jeg hadde veldig lyst til å få mest mulig runder, og så trodde jeg at jeg hadde mer, og så kjente jeg i slutten at da røyde litt mer, men jeg er jo fornøyd. Jeg endte vel opp på 14, og veldig fornøyd med det. Ja. Fikk dere sånne bytter over dere? Du vet hva? En gang så fikk jeg tre bytter på en gang. Jeg måtte stoppe opp og ta og få igjen pusten. Det finnes ikke en plass på kroppen som er tung. Jeg følte meg så tung. Ja. Det er jo bly, vet du. Men du har lov å bukse. Det var stemning. Gøy. Det var gøy og god stemning rundt løpet. Ja. Kjempegøy. Få et opplegg. Ja, veldig bra. Det er jo kjekt å springe for en sånn organisasjon og gi penger til Tanzania og sånn, og det gir ekstra motivasjon og glede, og når russen hiver vann så kjøler du deg jo ned, så du blir litt tyngre, men du blir jo mye kaldere og i bedre form. Og du går på naturbruk, er det ikke det? Så du tåler jo vatten. Ja, det er noe du elsker vatten. Jeg elsker vann. Ja. Godt jobb. Godt jobb. Veldig bra. Veldig bra. Ok, da... Da er vi i mål. Ja, det var innsatsen du gjorde, ja. Der kom du endelig til mål. Ja. Og du, verden, for en dag. Det har vært kjekt. Ja. Det har vært mye som har skjedd.
Og det betyr at nå pakker vi sammen for aksjonsdagen. Men Ryfylkepuls pakker jo aldri sammen. Nei, vi skal til Bergen i mai, og da skal vi snakke med ryfylkinger som studerer og bor der. Ja. Men vi vil ha dem hjem. Ja, det vil vi etter hvert. Men hun sa, vi skal til Bergen med det samme. Der har vi det så fisken i vann og så videre. Ja, ja. Men før vi kommer til den, det skjer noe stort. Ja, 22. mai, da er det storfinale i Ryfylke-quiz. Da skal 8.-klassinger konkurrere fra hver skole i Ryfylke. Ja, så 9 ulike lag. Direkte sending, om vi sa direkte sending, klokka 12.00 fra Jørpland. Og vi har jo snakket med de som vant i fjor. Hvem var det? Taurerne, og det er jo rett opp i høgget her. Rett opp i høgget her. Så nå skal vi høre hvordan var det at de gjorde det så godt på den finalen i fjor. Og så gleder vi oss til finalen i år. Sauda fikk 11. 11 poeng! Og det betyr at vi har fått en vinner, og det er Tau! Hei, jeg heter Anna, og jeg går på Tau ungdomsskole. Hei, jeg heter Maria, og jeg går på Tau ungdomsskole. Hei, jeg heter Sigrid, og jeg går på Tau ungdomsskole. Jeg er dessverre syk i dag. Taurerne! Dere leder i finalen. Vet at Sauda må få 12 av 12 poeng for å vinne over dere. Hva følelser satt dere med da? Det var veldig spennende. Ja, det var litt sånn skummelt, fordi det sto jo om litt mye. Og Sigrid, hva følelser hadde du? Jeg vet ikke, det var litt ganske nervøs og sånn. Så ender det jo med at det er dere som går av med seieren. Klarte dere å slappe av endelig da, eller hvordan var det da å sitte der? Det var veldig kjekt, og ja, ble litt sånn sjokka egentlig. Og, ja. Og du, Maria, du klarte ikke å ta det helt inn over deg? Nei, jeg skjønner ikke helt at vi hadde vunnet. Så jeg måtte bare vente litt og bare se sånn, har vi vunnet eller har vi ikke? Hva gjør dere for å klare å vinne en Ryfylke-quiz-finale? Pugget veldig masse og spør spørsmål til hverandre og sånt. Hva strategi kjørte du? Nei, øve, og så hadde vi bare hver sin ting, så da visste vi litt mer hva vi skulle øve på. Øve masse i lag, og bare øve masse pygge og snakke i lag egentlig om det. Øve, og kanskje printe ut et kart, så du kan liksom se litt hvor ting er, og sånn. Pygg mange ganger. Er det viktig med Ryfylke-quiz, tenker du? Er det noe vits i det? Ja, det er jo det å vite litt hvordan ting fungerer og hvor ting er, og lære litt om kombur, det er jo viktig. Endelig så er det klart for den store, store direktesendte quizfinalen 2024. Og her på fantastiske Fjelltun skole på Jørpeland, så skal vi finne ut hva Ryfylke-ungdom er det som vet mest om Ryfylke. Ungdommer fra 9 ulike ungdomsskoler i Ryfylke, de skal kjempe om heder og ære fra den scenen her borte, og du, så spennende det blir. Den direkte sendte i finalen ser du klokka 12.00 onsdag 22. mai på nettet og våre digitale flater. Hvor stor del av Rogaland er Ryfylke i geografi? Cirka 50%. Bra, helt riktig. Hvor lang er Lysefjorden? 42 kilometer. Riktig. Ungdommen i Ryfylke, de kan enda mer enn det. Få med deg finalen. Velkommen!